Det blir gull det. Det ikke noe å lure på det. Jeg tror Rosenborg kommer til å henge på ganske lenge. Helt ut I oktober, tenker jeg. Da glipper de. Da seiler vi av gårde. Hjertelig velkommen til Dagbladets sending om tabelltips for Eliteserien 2018. Vi har med oss Morten P, kommentator I Dagbladet. Thomas Berntsen, sportssjef I Sarpsborg og Erling Knutsson fra Lillestrøm. Blir det gull I år, Thomas, som Gerd Bakke sier her? Ja, vi får se da, det jo 30 kamper og 90 poeng å spille av, så det kan det hende det, vi får se. Vi var nærme I fjor, våren I fjor så var vi det beste laget, så vi får se. Vi tipper I hvert fall Rosenborg på førsteplass. Mandag var vi på kickoff på Åråsen, og spurte Kåre Ingebrigtsen om han tror de I ferd med å gjenskape dominansen fra 90-tallet. Håper det. Nei, det vanskelig å si, men vi har fokus på å bli bedre hvert år, utvikle oss, bli et bedre fotballlag, bli en bedre fotballklubb, og så blir det opp til andre å ta igjen oss. Ja, hvem skal klare å ta igjen Rosenborg, folkens? Jeg sliter med å se at noen skal det, så lenge ingen klarte det I fjor, da de bare hadde vant med 61 poeng og egentlig hadde en dårlig sesong, I hvert fall en dårlig høst. Som Thomas sier, Sarpsborg var gode på våren, og jeg tror både Strømsgodset og Molde var bedre enn Rosenborg fra 16. mai utover. Så jeg ser ingen som tar Rosenborg I år. Hva tror dere, gutter? Nei, de favoritt da. Det jo naturlig nok at de det, med som de vant I fjor og har beste spillerne på papiret, beste budsjett og den biten der, men det klart det et par klubber her som skal være og utfordre dem, det tror jeg. Så jeg tror ikke de får det lett, selv om jeg holder en sin favoritt. Dere møttes I treningskamp på mandag. Hvordan synes du Rosenborg så ut da? Jeg hadde forventet mer, men der snakket jeg med et par av spillerne, virket som de holdt litt igjen og var litt småere bekymret for litt skader og sånne ting, så vi får se. Men jeg tror de må opp fra den nivå der hvis de skal vinne serien, I hvert fall som over en sesong. Hva tror du, Thomas? Det blir vel Rosenborg igjen samtidig, så vi må tørre å si at, at det klubber som skal utfordre dem, og jeg jo litt overrasket over at de klubber som I størrelse ikke tør å være tøffere I uttalesene der. Molde, Brann, Strømsgodset og Vålinga bør kunne si at de bør være oppe I ryggen på Rosenborg, og det som med Rosenborg, man kan ikke kjøpe kompetanse, vinnementalitet og den kulturen de har der oppe, det har vi alle respekt for, men når du klarer å ha et budsjett som I nærheten av dem på spillertropp og sånn, så det ingen grunn til at man ikke skal I hvert fall være å klore Rosenborg på ryggen I dette året her og året fremover. Du nevnte Molde så vidt. Vi tror nærmeste utfordrer til Rosenborg blir Molde, men Ole Gunnar Solskjær, han føler ikke noe ansvar for å stoppe en ny Rosenborg-periode, sånn som de hadde på 90-tallet. Hvis jeg har fokuset mitt på Rosenborg og at vi skal stoppe dem, så blir ikke det liggende et fundament hos oss når vi eventuelt tar over. Så vi må bare fokusere på oss selv, bli en bedre lag, bli en bedre klubb, bli mer vant til hverandre. Ja, Solskjær her. Molde har sluttet å tenke på Rosenborg. Det har du skrevet om, Morten, I saken som kommer I morgen. Hva legger du I det? Jeg legger I det som treneren selv sier, at de har gjort det. I fjor så hadde de veldig mye fokus på Rosenborg på denne tida og før sesongstart, at de skulle ta dem og så videre. Jeg tror det veldig bevisst for å bare dempe forventningene. Molde kom ekstremt dårlig I gang I fjor. Det plaget dem hele sesongen. De var bra på høsten. Men, så jeg tror det veldig bevisst. Ole Gunnar ser selvfølgelig at han har en veldig, veldig bra spillerstall. Jeg mener ikke fullt så skarp som Rosenborg, men helt der oppe, så hvis det et lag som skal plage Rosenborg, så blir det nok Molde. Hva tenker dere, gutter? Ja, Molde en klubb som bør være helt der oppe. De var jo det I fjor også, de tok vel sølv. De var vel litt heldige mot oss å slå oss I siste serierunde der, eller uavgjort var det vel. Men Molde ser knallsterke ut, spesielt bakover I banen. Synes de en fantastisk bredde defensivt, bedre enn Rosenborg. Fremover I banen har nok Rosenborg litt bedre spillere, I hvert fall I første valget sine, men Molde I ferd med å bygge opp en veldig god tropp og bør kunne utfordre Rosenborg allerede I år, sånn som jeg ser. Ja, akkurat det et godt poeng, altså Rosenborg bakover kontra Molde. Jeg tror, eller overbevist om at par av de stoppere som sannsynligvis ikke spiller for Molde, kunne vært ønsket I Rosenborg. De har Tore Reginiussen, og ved siden av han så det veldig usikkert. Men hvis du går gjennom laget til Rosenborg, Norges beste keeper, André Hansen, Tore Reginiussen nevnt, han var
årets spiller i Eliteserien i fjor. De har gode wingbacker. For meg så håper jeg virkelig Birger Meling blir den neste norske venstrebacken. Så har du Mike Jensen, som har vært en av de beste spillere i Eliteserien i mange, mange år. De har hentet Tronsen fra Sarpsborg. Anders Konradsen. Så har du Niklas Bentner og Kovre, for han er toppskåreren fra 2016, Sødlund. Du har Adeng Benro, du har Helland. Det er bare å øse på. Så ja, Molde skal være veldig gode for å slå Rosenborg. Hva tror du, Erling? Nei, det er vel ikke så dårlig å tippe de lagene dere har på topp der. Jeg er litt spent på Godset. Jeg synes de også har et veldig spennende mannskap. Ganske solide bakover og gode hjemme. Samtidig så har de et par spillere offensivt som hvis de får lov til å beholde for eksempel Girardi gjennom hele sesongen, som var viktig og god, så kan de bli skumle de også, hvis paraformspilleren deres fortsetter den gode trenden som de hadde på høsten i fjor. Mm. Spiller ballen videre på Godset der, som vi tror havner rett bak Molde på tredjeplass. Videre tror vi Brann kommer på fjerde og Vålerenga på femte, og vi tar en tur tilbake til kickoffet på mandag og hører hva trenerne fra de tre lagene hadde å si om sesongen som kommer. Så får vi det presset ligger i meg selv, så det bør vi ikke tenke på at vi skal spille underholdende fotball, og det skal vi gå ut på hver eneste gang. Progresjon og i prestasjonene og bli bedre i år enn det vi var i fjor, og så videre, det blir viktig, for det har vært ustabilt over mange, mange år. Jeg mener jo at vi er et av 4-5 lag kanskje bak Rosenborg og Molde som skal være med å kjempe opp i toppen der, og det har vi både en ambisjon og tro på at vi kan få til hvis vi får til en bra sesong. Nei, vi er blant de fem beste, så det er ok. Nå er vi 3 år på rad, vi er med i toppen, og er vi blant de fem, så kan vi komme på andre, og vi kan vinne. Vi kan vinne, sier Lars-Arne Nilsen helt på slutten der. Kan Brann vinne? Kan det gå, Morten? Nei, jeg tror ikke det. Altså, jeg ser ikke hvem som skal score nok mål for Brann til at de skal vinne. Men at de kommer til å være oppi der, det er jeg helt overbevist om. De har hentet inn blant annet Gilbert Komsa nå, som har sett bra ut. Hvordan ser du de i forhold til fjoråret? Brann ser sterk ut. De har også en relativt god dekning i troppen sin. De er jo et godt organisert lag. Noen vil jo si at de spiller litt kjedelig fotball. Veldig opptatt av å kontrollere kampene sine, ligge i 4-5-1, ta overgangene sine, og så er de sterkt dødballag, og det kommer de til å være enda sterkere på i kommende sesong, med tenniste inn med lange innkast der, og Henrik Kjelsrud antageligvis på banen i en del kamper også, så de kommer til å være litt vriende å hanskes med, og så har de alt med hvordan de kommer i gang, hvordan entusiasmer de klarer å lage i Bergen. Får de en god start, så kan de være med der oppe og tro, og det som jeg sa i stad om Molde, det sier han Brann også, de bør ta mål av seg, de kan ikke legge presset over på Rosenborg og sånt, de lagene skal være der oppe og puste Rosenborg i nakken. Mm. Ja, du har vært inn på Kjelsrud Johansen her, men blir spiss for Brann, ja? Blir det Lee Skålevik eller Kjelsrud Johansen som de hentet fra Vålerenga nettopp? Litt usikker, jeg har sett Lee Skålevik en del i vinter, han har vært god, han jobber knallhardt, tøff i duellet, er god til å treffe mål også når han blir satt opp som midtspiss. Han har spilt en del kant tidligere i Brann, og han er ikke like sterk der, men Skålevik kan få en god sesong hvis Brann leverer der jeg forventer at de skal gjøre. Siste lag i den første bolka, plassen 1-6, har vi dere, Thomas Sarpsborg. Hva tenker du om det tipset? Nei, når jeg har sagt at alle andre må tørre å ta ansvar her, så tar jeg bort litt ansvar fra oss. Nei, vi har solgt spillere for 50 millioner under et år. Hvis klubbens målsetning eller budsjett nås, det vil si et overskudd på 15 millioner, vi har beholdt lønnspolitikken i klubben. Vi har revitalisert troppen vår ganske mye i denne sesongen. Hvis vi havner på topp 6, er vi ekstremt fornøyde med det. Vi sa i fjor at vi er marginalt dårligere enn Rosenborg, men vi er også marginalt bedre enn de dårligste lagene. Så hvis vi klarer, som sagt, å komme inn denne sesongen her på topp 10, så er vi fornøyd, men vi er såpass gode at vi også kan være med å klå de beste lagene på ryggen. Og vi har gjennom en vinter vist det i resultatene våre, selv om det er treningskamper. Så tror jeg at vi kan være litt pain in the ass, hvis det er lov til å si det på TV-en, for de beste lagene innimellom. Det er lov å si. Men sjetteplass, det er 3 plasser ned fra i fjor. Hva tenker fansen om det, tror du?
Hva fansen tenker, det en ting. Det vi veldig avhengig av fansen vår. Vi har en edrulig tilhengerskare. Det noe en gang sånn, hvis vi skal gå inn og forsterke et allerede godt lag, så vi nødt til å gå på kompromiss med lønnspolitikken vår, og det vi ikke, har vi ikke vært interessert i å gjøre enda i hvert fall. Så det å hente spillere som går rett inn i Sarpsborg 08 med den topplønna vi har, det ganske vanskelig. Da må vi enten finne spillere som nede i en dal i karrieren sin, eller utvikle dem selv, og det vi, har vi tenkt å gjøre de neste årene også. Så det vår strategi for å være med der oppe, og det flere klubber som har gjort feil før oss med å flakke med blikket og endre strategi for at man har god økonomi i en liten periode fremover. Da går vi videre til dere, Erling. Vi har Lillestrøm på sin plass som første lag i skiktet 2, som vi kan kalle det. Hva tenker du om det tipset? Nei, jeg tenker at det umiddelbart ikke ser sånn fryktelig feil ut. Det er klart, jeg hadde jo satt både Sarpsborg og Lillestrøm og Vålerenga, ja da, utenfor deres tips. Men syvendeplass ville vært sånn ok for oss. Jeg tror at vi kommer til å være, målet er å være rett bak disse antall beste lagene som dere har satt opp. Og klart, hvis en av de snubler, så skal vi være der. Jeg tror vi kan være med og pushe de lagene som er der oppe, vi også. For vi har vist at vi er vanskelig å slå, og vi har fått en litt mer erfaring i troppen vår. Og at hvis vi klarer å være litt mer stabile i år, så tror jeg vi kan til å presse de over oss. Hvilken posisjon tror du det blir på deg, Ivar? Du har spilt både bekk og spisse og kant tidligere år. Ja, nei, det spør du meg, så spør jeg deg. Jeg burde kanskje spørre Arne om det, men jeg tipper det blir litt av hvert, ja. Dette kommer sikkert til å variere både i kamper og mellom kamper, så det får vi se. Frode Kippe tar en sesong til, fikk seg en solid Donald Duck-hull, så jeg har da lagt en kate til kampen mot Rosenborg på mandag. Kippe fikk seg en smell, da voktet han før seriestart når han fikk den, så da er han klar. Så han en maskin som holder det gående. Det viktig for oss. Det godt å høre. Morten, hva tenker du om årets Lidestrøm-utgave? Jeg tror det blir veldig bra, og ut fra det som Thomas sa om Sarpsborg, så forteller det alt om Elitserien. Sarpsborg marginalt dårligere enn Rosenborg, marginalt bedre enn alle de bak, og det forteller egentlig at du kan trekke i hatten. Så at Lillestrøm med en god sesong kan bli 3-4, jeg ser ikke borti fra det, men de er avhengig av, tror jeg, at Frode Kippe, som den levende legenden han er, gjør en bra sesong til, fordi han er så ekstremt viktig for Lillestrøm. At de kanskje beholder Matthew ut over sommeren, som er en fenomenal ballspiller midt i laget der, og at han og Thomas Lene Olsen skårer en del mål på alle de, eller på noen i hvert fall, av de overgangene de kommer til å få, for de kommer til å få mange. Morten var litt inn på Matthew her, Erling. Hva er det som gjør at han er så bra og viktig for dere? Det er ganske mye. Han er ganske komplett. Han ser ikke så stor ut, men han er fryktelig sterk, og han er veldig, i motsetning til veldig mange andre afrikanere som har vært innom oss, er han veldig moden og klok i spillestilen sin. Han gjør ekstremt sjelden feil, og han gjør alle andre rundt seg gode. Så han er ekstremt viktig. Så ja, skal vi komme høyt, så bør vi helst beholde han ut i sesongen. Tror du han blir ut i sesongen da? Det er vanskelig å si. Det er, spiller han så godt som han kan, så kan han fort være borte tidlig i sommer. Og så er jo spørsmålet om han blir i Lillestrøm ut sesongen. Det er jo også et veldig stort spørsmål. Det er jo en klubb som er veldig hissig på han. Så, og det er jo en del av dynamikken i fotballen, at det vi sitter og snakker om nå, det er nødvendigvis ikke sånn om 14 dager. Erling i hvert fall her nå som Lillestrøm-spiller, får vi se hvordan det blir videre. Vi har Tromsø på 8. plass med Simo Valakari som trener. Tromsøs Guardiola, eller Finlands Guardiola om du vil. Med litt, som jeg nevnte, Guardiola-inspirert fotball, med bekker som flytter inn sentralt og kantene ned som bekker i det oppbyggende spillet, som har vært en snakkis nå i preseason, Morten. Ja, og jeg hadde en lengre prat med Valakari på Åråsen på mandag, og som han sier, det kan bli hva som helst. Vi spilte mot Bodø/Glimt på søndag og tapte 4-1, det var helt forferdelig. Men det han gjorde med dem i fjor, han fikk liksom samlet klubben, snudd alt opp ned, og de begynte å vinne en del fotballkamper igjen. Det hjelper, og så prøver han noe som ikke så, eller du må ha relativt store baller, mener jeg, for å prøve det med det mannskapet han har, men han gjør det, og han har tro på det, og
de som så Tromsø på eller i Marbella synes det funket spesielt mot Vålinga, men da det var en spesiell kamp hvor Vålinga fikk begge mistoppere sine ødelagt etter ett minutt. Men som han sier, og som jeg har hørt veldig mange andre trenere si også, det kan bli hva som helst. Hva tror du om Tromsøs Guardiola på linja, Thomas? Spennende approach i hvert fall, det ingen tvil om det. Nå har de jo solgt en del av spillerne sine som sto for en del av målpengene. Nå en av i Lillestrøm, Thomas Lene Olsen, Sigurd Larsson, Ingebrigtsen, Ytegård Jensen borte. De har solgt mye, ikke fått så mye cash igjen for de spillerne, så jeg vet ikke hvor mye de har å gå med i markedet heller. Så hvis de går med den troppen de har nå, så det veldig ambisiøst med den spillestilen. Du nødt til å, de har ikke så mange valgmuligheter. De nødt til å stole på en 12, 13, 14 spillere der oppe gjennom en veldig tøff vårsesong, og det kan bli tøft, men det utrolig artig at det kommer inn trenere som Valakari og tør å gjøre litt utradisjonelle ting i Eliteserien. Hva tror du om Tromsø og Erling? Det jo et spørsmålstegn, da. Det kan jo bli... Det kan jo bli bra, og det kan jo dessverre for dem bli ganske dårlig. For det et sjansespill selvfølgelig, men jeg synes det var vanskelig å spille mot Tromsø når vi var oppe på Alfheim og møtte Valakari og det trebæksystemet der, så det et stort spørsmåltegn som blir spennende å se. Det blir spennende å se om de spiller 3-5-2 eller 4-3-3. De har jo variert litt, og jeg så de uttalte nå at de kan spille begge og at de kan variere. Det blir spennende. Vi raser videre på vårt tabelltips. Vi har Haugesund på 9., Odd på 10., Glimt på 11., og så har vi Kristiansund på 12. plass. Vi tror de holder seg i år igjen. De har hatt konstant forbedring siden 2004. Klarer de å gjenskape det i år? Det jo det store spørsmålet. Nå skal du i år skal fortsette en kurva. Det for tida vis. Jeg tror hvis du spør alle trenerene og spillerne rundt her, så vil de si det at vi ser bedre ut enn i fjor. Og så får man se etter hvert noe kollektivet er like sterkt som det var i fjor. Det var vår beste spiller i fjor, og det vi, den spilleren, altså kollektivet, er vi helt avhengig av. Det skal fungere også optimalt i 2018. Ja, Christian Mikkelsen sier det helt avhengig av kollektivet. Hvordan kommer det til å gå med Kristiansund i den såkalt vanskelige andre sesongen? Jeg tror at den framgangen de har hatt på årlig basis siden 2004, de har blitt litt bedre hvert år. Det er helt utrolig, men den stopper i år. Hvis Kristiansund blir bedre enn nummer 7 i Eliteserien, da er Eliteserien alvorlig syk. Og det handler ikke om Kristiansund, men da handler det faktisk om Eliteserien og alle de lagene som Thomas har snakket om som skal være der oppe. Det er bra fart fremme der. Så får vi se hva som skjer med Benjamin Stokke, som var veldig god frem i fjor i den første sesongen på det øverste nivået. Molde prøvde å få tak inn, det sa de nei til, og så trodde vel mange at kanskje Brann skulle plukke den opp. Så hentet de Kjelsrud og Hansen, så det spennende å se, men jeg tror at de veldig avhengige av de spillere de har nå, i hvert fall gjennom sesongen, for å klare seg. Tror du Kristiansund klarer seg, Erling og Thomas? Det jo vanskelig å spå det her, men det klart de er avhengige av å fortsette å ta mye poeng hjemme. Hjemme var de, som jeg kan huske, gode i fjor, og de er avhengige av at de fortsetter å være gode hjemme og plukke jent og trutt poeng der. Så det blir nok viktig for dem. Men jeg tror også de klarer seg. Ja, kollektivet som Mikkelsen er inne på er helt avgjørende for dem. Og i tillegg som Erling sier, hjemmebane poengsakring er nødt til å være der. De kommer ikke til å bli bedre enn 7. plassen i fjor. Nå vet jeg at det kommer til å trigge de der oppe. De har hatt en fantastisk reise fra Geir Bakke var der til nå. Og klubbledere gjør en fremragende jobb der oppe. Med Thorsen i spissen der. Så de har gjort en bra jobb, men jeg tror nok de kommer nok til å kjempe en tøffere sesong i år, men jeg tror de kommer til å være i Eliteserien også i 2019. Det tror vi. På 13. plass har vi Start. Vi tror de holder seg, og så er vi fremme til de tre nederste plassene, og da har vi Stabæk på 14. plass. Kanskje en liten overraskelse. Hvorfor har vi Stabæk på kvalifiseringsplass, Morten? Det har vel stort sett vært eneste år, så det ikke noe nytt med det, men nå Morten Morisbakk Skjønsberg borte, og jeg tror han har holdt det laget sammen bakover de siste årene. Jeg veldig usikker på hva som skjer uten han. Så har de også mistet hans sentrale midtbanespilleren, som jeg
aldri husker navnet på. Tutu Lumansa. Akkurat, som ble bare bedre og bedre i fjor. Så jeg veldig spent på det, og så jeg usikker på om en mann som Ohi er der når vi kommer til juli. Jeg tror kanskje han blir borte. Så derfor så mener jeg Stabæk ser ikke så... Altså Stabæk er i farezonen igjen, mener jeg. Vi snakket jo så vidt om Andreas Anke Olsen her, som er ny kaptein og arvtageren til, til Skjønsberg. Vi skal høre hva han har å si før 2018-sesongen. Jeg føler ikke at det er noe press, jeg. Altså, jeg vet jo at folk ikke forventer at jeg skal være som Skjønsberg. Jeg må få lov til å være meg selv. Vi er gode når vi har, får holde ballen langs bakken, og det går fort. Han vil være seg selv. Erling, jeg hørte på en podcast med det her i fotball, hvor Frode Kippe meldte at Nadderud er den verste plassen å komme til. Fryktelig bane, dårlig garderobe, fryktelig sted og fryktelige supportere. Er du enig i den beskrivelsen om Stabæk? Ja, jeg er kanskje ikke like. Jeg har en del familie som er i Huga Stabæk-fans. Jeg kan ikke gå ut og melde sånn som Frode gjør der. Men det er klart, det finnes artigere arenaer å komme til enn til Nadderud. Men så ille er det ikke. Men litt overraskende å si at de har Stabæk så langt ned. Det er klart det blir en spennende sesong for dem. Det har jo veldig mange trodd i mange år nå, men Inge-André Olsen har jo klart å dra noen kaniner opp av hatten i siste liten ganske mange ganger nå, så snakk om Demidov vinn nå, så det er klart det blir jo sannsynligvis en forsterkning for den troppen der, så det er klart det er et spørsmålstegn, men ja, det er tøft å sette dem der nede, synes jeg. Sipa er ikke den første som nevner Nadderud som et ille sted å komme til, med tanke på løpebanen rundt og alt dette. Hvor mye påvirker det dere spillere? Nei, det er begrenset. Når du er ute på der, så er du så fokusert i kampen at det er ikke så mye å si. Men det er klart, det hjelper jo. Det er jo morsommere å ha publikum tett på, som det er på de andre arenaene. Men nei, du gjør ikke noe. Du skal ikke prestere dårligere bare fordi du kommer til Nadderud og det er en løpebane rundt der. Det er man ikke. Men alt det Frode Kippe sier helt frem til supporterne, er jo, vi skal ikke erte på oss dem, men det er jo helt riktig. Og derfor skal jo også Nadderud rives, den skal ned, og dette her er jo ikke Stabæks ansvar, dette er jo Bærum kommunes ansvar. Men jo fortere jo bedre at man får bare jevna den dumpa der med jorda, og får bygd opp en ny arena, en plass til 8000 mennesker, så blir det veldig fint på Nadderud. Men akkurat nå er jeg helt sånn som det er nå, Frode Kippe er spot on. Men det er viktig å skryte av Stabæk. De er en veldig god klubb i forhold til talentutvikling. Spiller med mye lokale spillere. De er gode, de spillere som er der. Mo, Hanke Olsen, Vettlesen og så videre. Det er ekstremt gode spillere, og det kommer bare flere og flere av dem også. Så kan man si at det er en større debatt, at det er større kunstgressdekning der. Det er NTG, det er rike foreldre som kjøper trenere, treningstid og så videre. Men de gjør en ekstremt god jobb, og selv om Stabæk har egentlig vært assosiert med at Inge-André henter noen utlendinger som redder dem, ja, de gjør det innimellom også. De to sentrale i fjor, Ba og Lumanstad, var veldig gode. Mange har glemt han førstemann som stakk til sommeren. Han var jo bedre enn Lumanstad på vårsesongen, så de har noen av de spillere, men det som bærer laget der er faktisk den lokale profilen de har på de unge gutta, og som sagt, dem er gode. Inge-André Olsen pleier å trylle frem noe fra hatten som vi var inne på her i siste liten. Hvordan tror du det går med Stabæk i år? Vi spilte jo kamp mot dem nå forrige helg. De ledet 2-0 mot oss på Sarpsborg stadion. Det er ikke mange lag som gjør det. Vi vant riktig nok. Vi skapte mye målsjanser på dem. 11 stykker. Det er ikke ofte de gjør det i Eliteserien, men så noen utfordringer er det selvfølgelig i mannskapet der, men i perioder av kampen der viste dem, som Hanke Olsen også sier her i innlegget sitt, at de er et veldig godt ballbesittende lag, og det går fort fremover i banen, så på sitt beste er Stabæk et lag som kommer til å ta mye poeng, og vi får se hva de signerer nå på slutten her, men jeg tviler på at de ligger så langt nede på tabellen. Jeg gjør det. Da går vi til de to siste plasseringene, de to vi tror rykker ned, og der har vi Ranheim på 5. plass, og Sandefjord på 16. Før vi runder av tabelltipset, så skal vi få se en litt annen tabelltipsvariant. Vi har snakket med barneskoleeleven Christian Kvam, som er 10 år fra Oslo, og nå skal vi høre hvordan han tror det går i årets Eliteserie. Jeg er Christian. Jeg skal vise dere fasiten på Eliteserien. På 1. plass har jeg Rosenborg. Jeg har mistet noen gode spillere, men
Jeg tror fortsatt det holder til en førsteplass i år også. På andre plass er det Brann. De har kjøpt veldig gode spillere, og det er et veldig bra lag. Og de pleier det litt bra ett år, og så gjør det bra neste år. Molde, tredjeplass. Det er litt vanskelig å ta igjen plassen til Sigurd Larsson, men jeg tror de er gode nok til en tredjeplass. Fjerdeplass, det er Strømsgodset. Det er veldig sterke spisser, Moss og Pedersen. Finner de kjemien, da det er en farlig angrepsduo. Sarpsborg 08 på femteplass. De har mistet Tronsen og Rosted og Diatta, så nå er sjetteplass. Haugesund, syvendeplassen. Tollos Nation kan bli en viktig spiller. Juke, Juklerud, Kvarasei kan bli en veldig nøkkelspiller. Så på syvplass har jeg sett et Vålerenga. Jeg tror det blir Odd. Jeg tror de må finne litt mer kjemi med treneren, kanskje. Nina. Der valgte jeg Stabæk. Det blir Kristiansund. De er gode nok til å holde hvertfall nedrykksplassen under seg da. Så jeg tror det blir tiende. Ellevteplass, det er Tromsø. Hvor er vingene? Hvor er skårerne? Hvor er playmakerne? Hvor er alle liksom? Tolvteplassen, den går til Lillestrøm. Trettendeplass, det er Bodø/Glimt. Start på 14. Ha litt mer kjemi enn de hadde for to år siden, for da var de helt ferdige. Det er Ranheim på 15. 16. Det er Sandefjord. Det er alltid et lag som har vært litt gode, men så bare ferdig. Det er alltid sånn i en liga, og i år tipper jeg Sandefjord selv med det. Ja. Spillerlogistikk er viktig i moderne fotball, og nå har vi kanskje de to nordmennene som handler mest og speider mest i studio. Vi har gjort et lite bytte. Erling Knudsen har gått ut, og vi har fått inn Stig Thorbjørnsen, tidligere Rosenborg-speider, nå speider for IFK Nordkjøping og Udinese. Velkommen. Takk. Vi skal snakke litt om norsk fotball og status. Vi er 56 på FIFA-rankingen. Ikke kvalifisert oss til et sluttspill på 18 år, og det er 11 år siden sist et norsk lag var med i Champions League. Hva er grunnen til dette? Det skal vi litt inn på, og vi hørte med Dag Eile Fagemo på mandagens kickoff. Det er ikke det som er årsaken at ikke norsk fotball er bedre, det er ikke kunstgresset. Vi er ikke dårlige spillere, men at vi kan spille noe bedre, det må jo alle forstå. Hvis vi ikke får det løftet vi trenger på ferdigheter, det er ferdigheter og fart som gjør at vi ikke er bedre. Det er ikke underlaget. Ja. Har Fagemo rett her, gutter? Han har vel et poeng at det ikke er bare underlag, men jeg tror at underlaget gjør litt til at vi står litt og stamper litt i vår egen kulte, på å si. Det er jo stort sett bare vi i Norge og Sverige som spiller på kunstgress, og vi går jo ikke spesielt forover, så at det er et poeng, ja, det tror jeg faktisk. Men det løser ikke noe, for at vi står jo der vi står, og det er jo en illusjon å tro at de kunstgressbanene som er der i dag skal graves opp, for det skjer ikke. Det blir flere og flere kunstgressbaner i Norge. Dessverre kan vi mene, men de som er der kommer til å være der, og mange som ikke har kunstgress i dag kommer til å legge kunstgress. Så hvis vi hadde klart å bare gjøre oss ferdig med akkurat den der klagesangen om at kunstgresset ødelegger så jævlig mye, ja, det forandrer fotballen, og det er sikkert et poeng, men vi kommer ikke videre hvis vi hele tiden bruker det som et argument at kunstgresset er det som ødelegger nivået. Det er viktig å ikke bruke de kosmetiske argumentene til å lage dem for store, for å si det sånn, for det tar bort ofte det som er essensielt for at vi skal komme oss videre. Det er viktig også å poengtere at Spania er det land i verden som har flest kunstgressbaner. De kan spille fotball der nede også, utrolig nok. Det som er viktig så henseende er å ha fokus på det som er faktisk er fundamentalt og viktig for at vi skal bli gode. Og det er vel sånn at det er vel en fin artikkel som er ute nå i media, er ikke det, i Aftenposten fra 92 til 00, hvor gode vi var da, og det som slår meg i den biten her, er at hva som har skjedd etter det, hvorfor har vi ikke prestert bedre etter det, det er et interessant punkt som vi kan diskutere litt, det er at den tiden der begynte investorpenger å komme igjen, og TV-penger komme inn i norsk fotball. Hvor mye bedre har vi blitt etter det? Det er ganske interessant. Vi har aldri hatt det bedre økonomisk i norsk fotball, men vi har aldri vært dårligere heller. Nei, og samtidig på i den, fordi Aftenposten skal arrangere den her omkampen Norge-Brasil til sommeren,
så stod det også altså ved inngangen til 2002 så var det 124 kunstgressbaner i Norge, og i dag er det nesten 1100. Og det er også en del, og da snakker vi om 11 baner, så det er også en del av det, men det Thomas sier i forhold til da plutselig penger begynte å komme med den første TV-avtalen i 2005, så ble veldig mye av de pengene brukt på ikke å bygge klubb, sånn som de gjør, altså mange kunne gjort feil, og det kunne de gjort i Sarpsborg nå, hvis de hadde tatt de 50 millioner kronene de tjente på spillersalg, og investert i spillere, lønninger og så videre, men det var ingen som bygde infrastruktur eller bond. Du hentet inn masse utlendinger, noen var gode, noen var middels, og veldig mange tjente alt for mye penger. Hva med barnefotballen, det som gjøres fra 8 til 12, er vi gode nok der, Stig? Ja, det, vi har blitt i hvert fall mye, mye bedre på alt det der sånn, og kunstgressbanen er jo perfekt for unger og barn, og vi har fått, jeg tror vi setter mye mer fokus på det nå enn vi gjorde før, så at vi blir bedre på det, ja, landslaget vår er vel ikke blitt så mye bedre av de aldri bestemte, hvis det er barnefotball, men jeg tror vi går forover, og vi blir bedre og bedre. Nå er jo en del, henter man jo mye, altså utlendinger henter jo unge spillere mye før enn de gjorde før, så altså før i alder da, så nå er jo veldig mange unge, altså 16, 17, 15 som er i utlandet faktisk, som ikke er hjemme, og vi som nasjon tror jeg altså tjener på det, jeg tror landslaget vår vil bli bedre ved at et akademi tror jeg faktisk er bedre i Everton enn det er i for eksempel Sarpsborg, uten at jeg har noe belegg for å si det, men vi er opptatt av at vi ikke, noe, det er todelt, det er også noen sier at disse unge gutta må være hjemme og spille lengst mulig hjemme, mens andre mener at de skal tidligst mulig ut, og hva som er best av det, det er umulig for meg å svare på, det tror jeg ikke er noe fasit på heller, jeg bare registrerer at det går mange mye unge spiller ut mye før i alder nå enn det var før i hvert fall, og det tror jeg vi som landslag kan tjene på over tid. Ja, og så et viktig aspekt her er jo hva gjør folk utenfor treningsfeltet. Jeg er ganske sikker på at vi er mye riktig på i både breddeklubba og toppklubba i Norge når de er unge, men hva gjør de etter de har blitt kjørt i SUV-en sin til treninga og hjem i SUV-en etter treninga? Hvor mye er de ute og leker? Hvor mye er de ute og faktisk skaffer seg koordinasjon, balanse, den biten der? Peter Myhre, som alle kjenner i norsk fotball, han hadde sønnen sin på turnering på Sørlandet. Ganske kul historie. Da spilte de 4 kamper på lørdagen, og så skulle de spille noen på søndagen. Og så var det veldig fint lekeapparat og lekegreier bak campingplassene de bodde på. Og unga gikk jo og lekte. Problemet dagen etter var at de var støle etter å ha lekt, så de kunne ikke spille kamper. Og det er litt av problemet, at vi er nødt til å få ungdom ut i aktivitet igjen. Ja, hva tror vi skal til for at norsk fotball kommer seg opp og frem igjen? Vi liker jo å bruke Island også, som et sammenheng som det, for vi er i samme klimatiske forhold. De har jo masse kunstgress, så det er jo flott, men de har vel, som jeg har forstått, en god del mye bedre trenere. De har jo lønner jo trenerne sine i langt tidligere alder enn vi gjør hjemme. Og jeg tror kunnskapsrike trenere og meriterte trenere, jeg tror er alfa og mega, i stedet for at det skal være sånn foreldrestyrt som det er opp til en viss alder, og det tror jeg er egentlig mot en hensikt. Det er hyggelig med foreldre som er engasjerte og ivrige, men de kan ikke trene guttene når de er 14-15 år. Og der er vi jo litt på gang, det er jo startet dette her kvalitetsklubb i NFF, og nå er vi nærmere 200 kvalitetsklubber, og så må man også løfte prestisjen på det å være trener for unger og i aldersbestemte klasser, og så har du tilsvarende for toppklubbene og akademiklassifiseringen. Men det å få bedre trenere til yngre spillere, det er alfa og omega. Løfte prestisjen på det, og så slutte å ha diskusjonen om når du skal ha tabeller og når du skal se på resultater og hele den biten der. Men det at det er kompetanse hver dag du er på trening, det er ekstremt viktig. Og så er det også, som Thomas sier, at du leker og gjør andre ting når du ikke er på trening. Samtidig så har vi flere spennende spillere i norsk fotball nå. Jeg vet at du er stor fan av Erling Haaland, Morten. Hvem er ikke det i dag? Han er the next big thing. Han spiller i Molde og er født i 2000. Og forrige uke så var vi i Rosnesby og tok en prat med sønn til den gamle Manchester City-spilleren Alf Inge Haaland. Jeg vil jo bli en av de beste spissene i Europa. Det vil jeg jo. Jeg brenner for fotball, og jeg vil bli god, og engasjementet mitt er litt å si. Når du vokser opp med en far som har spilt i Premier League, så blir det mest naturlig.
i hvert fall når det blir så, da blir du fort interessert i selv. Han er ikke helt klar til seriestart på grunn av sykdom, men hva er det som gjør Haaland så spennende, Morten? Alt. Alderen, ferdighetene, størrelsen og ja. Han er faktisk så ung at da han ble syk, han fikk lungebetennelse her, så måtte han på grunn av at sykehusene der oppe er delt inn, at det sykehuset for voksne er i Molde, han måtte flyttes til Ålesund på barneavdelingen, der måtte han ligge mens han var syk. Han blir 18 år 21. juli. Jeg tipper at han allerede da er solgt fra Molde for ja, en eller annen sum. Jeg hører de snakker om 50 millioner kroner, og det høres vel normalt ut. Og tilbake til det som Stig sa i stad, de blir hentet unge, klubbene vil ha dem unge. Jeg vet fra veldig gode kilder at de fleste topp 10 klubbene i Premier League er blant de som som er interessert, og 5 millioner pund for dem er ingenting. Og så det handler om å sikre seg den typen spillere, og så kan bli leid ut tilbake til Molde eller til Nederland eller Belgia eller hvor som helst. Men sånn som jeg ser han, og fra de jeg snakker med som har han hver dag, så har han en stor fremtid foran seg. Stig, ville du prøve å hente Erling Haaland til Udinese? Ikke til 50 millioner pund, men det er jo den 5 millioner pund, ja. 50 millioner kroner. Nei, ja, det blir jo ren synsing igjen, men det er klart alle de unge spillerne er jævlig ettertraktet rundt omkring. Men jeg har sett veldig mange av de, den type spillere være så hypet og være så hotte her hjemme i Norge, og så går et år så er de helt borte. Erling har selvfølgelig masse kvaliteter og en enorm fysikk, en historikk, en interesse, en far, stamtavle, alt stemmer jo. Har en fin hverdag i tillegg, og alt ligger til rette for at han skal lykkes, ja. Og alle i England er spesielt opptatt av den enorme fysikken han har, og han har fått brukbar fart også. Det rare med han er jo at i fjor parlamentet, for akkurat ett år tilbake, så var han på landslaget der, og jeg var der og så sammen med 150 speidere, og ingen tenkte på det i det hele tatt. Han var en av veldig mange, men stor, sterk og norsk fysikk, som mange synes er veldig interessant. Og så går det altså 6 måneder, så har han nesten ikke gjort noen ting. Og så tar det på en eller annen måte et eller annet fyr i kroppen hans, så han begynner å trene, han kommer i en eller annen flytsone, og så er plutselig alle helt i villigheteren. Så det er et ekstremt stort sprang fra La Manga i fjor. 6 måneder, ingen tenker på det. Og så er det 6 måneder til nå, så tar det helt fyr igjen. Og det svinger fryktelig med den type spillere, den alderen da. Så, og det har vært så veldig mange andre som har vært tilsynelatende på samme sted i karrieren som han, hvor han har blitt helt borte. Jeg håper selv at han lykkes og blir så god som alle tror, men det er ingen garanti for at han blir det, selv om vi her i Norge tror han er ekstremt god. Du nevner dette at mange drar ut, og så et år etter så blir de helt borte. Kanskje Rafik Sekhnini kan være et eksempel på det. Hva tror du er grunnen til at det blir sånn? Fordi at utlendingen henter spillerne alt for tidlig, og så koster det alt for, altså det koster ikke alt for lite, men det er veldig lite penger for å investere. Thomas solgte jo for så vidt en spiller i fjor, Jørgen Strand Larsen, som var fantastisk på La Manga i samme turneringen, som Braut Haaland ikke var spesielt god. Han gikk til AC Milan. Jeg tror ikke han blir en AC Milan-spiller, men jeg kan ikke hverken klandre Thomas eller spilleren eller noen for å gjøre valget. Men ofte her hjemme så blir vi, å, han gikk til Milan, han blir sikkert helt strøken. Du kan få en kamp for AC Milan, en A-kamp vel å merke. Sekhnini og det samme blir kjøpt for ganske mye penger, mye mer enn Strand Larsen, og blir da satt i en 4-10 av tropp. Og det er ikke ofte han er i troppen heller, og det er en av våre største talenter, tilsynelatende. Så det at man er så hypet og så ettertraktet, tilsynelatende, nå leser jeg at Tobias Christensen var snart klar for Juventus, han fra start, jeg tror ikke han havner i start. Men det er så hype. Det er lite penger for storklubbene ute å hente unge norske talenter, og hvis det er en som lykkes av 10, så er det helt ok. Det er bare et lodd de tar, og selvfølgelig prøver å kjøpe det best mulige loddet, men vi lever litt i vår egen verden her oppe på Nordpolen, og vi tror at alle som går sydover blir Maradona. Det blir de ikke. Nei, vi har jo en tendens til å glemme at de kjøper veldig mange lodd. Altså, de støvsuger markedet, de henter 40-50 spillere. Det er litt som Thomas i Sarpsborg, han bare suger inn veldig mange. Det er en gjennomtrekk av spillere. Jeg så her før seriestart i Premier League i fjor høst, hvor det var 42 spillere
som gikk fra Chelsea. Jeg tror det var, så det bare forteller liksom hvordan, hvor bredt de favner, og hvor mange de henter, fordi at økonomien er så stor, og prisen å betale for det loddet som Stig snakker om, er så liten. Og det er derfor jeg sier at, og 5 millioner pund for et talent som Erling Haaland, det er faktisk verdt å ta for dem. Nå er det ikke så mange som betaler 5 millioner pund da, for et loddet, det er derfor alderen går lavere, og jo eldre du er, jo dyrere blir antageligvis. Når du henter et spill som er 15-16 og har til maks 17 år, så er det nesten ikke penger. Det er utdanningskompensasjon, og det er ingenting for de store klubbene. Altså, er det greit å tenke på at den prisen de betaler når de har vært i de klubbene i 3-4 år, så får de jo tilbake pengene sine når de flytter det til Nottingham for eksempel, hvis de ikke slår igjennom. De får tilbake investeringen sin der. Så det er ikke noe særlig risiko for de store klubbene å hente spillere fra oss. Det er det ikke. Hvordan er det for Sarpsborg å slippe Jørgen Strand Larsen til AC Milan da, som er en stor klubb? Det er jo i noen case kan vi være litt vriende å ha med å gjøre, for spillere skal selges til riktig tid og til riktig pris, og at det skal passe til vår logistikk. Men når AC Milan kommer på banen på Jørgen Strand Larsen og han har lyst til å reise, så er det ingen som hindrer han i det. Hadde noen prøvd når jeg var ung å hindre meg å reise til AC Milan, så hadde ikke han levd fortsatt. Så han fikk lov til å reise. Men det er at 12 spillere inn og 15 ut siden forrige sesong. Kan du si litt om hvordan dere tenker rundt spillerlogistikk i Sarpsborg 08? Ja, det kan jeg. Det går jo først og fremst på at vi skal ha et bra lag til enhver tid. I tillegg så skal vi helst ha noen salgbare spillere, eller folk som har potensialet til å bli salgbare, for en del av vår drift er å selge spillere. Det har vi gjort på de siste 5 årene har vi solgt for en 80-90 millioner, og det er bra. Men det er ikke det en selvfølgelig at vi får til det i fremtiden, og så vi må ha en riktig sammensetning, både av etablerte spillere som kan levere resultater, samtidig som de kan påvirke de unge spillerne til å ta de stegene som skal til for å havne da i den salgskurven. Vi har hentet mye spillere. Mye av grunnen til det er at vi har solgt 3, og i tillegg så har vi hatt en del spillere som har vært i klubben over 10 uten noe særlig spilletid, som har begynt å miste litt energi, og det er vi helt avhengig av. Vi prater veldig mye om epigenetikk i klubben vår, det arbeidsmiljøet vi har, og det er det vi lever av, hverdagen vår. Litt typ sånn som Lillestrøm gjør. Treningshverdagen er vårt viktigste verktøy for å kunne konkurrere med de store, og da er vi nødt til å ha 100% energi fra alle spillere, og derfor må vi få en ny energi i troppen nå. Og det er en viss risiko med det. Siste gang vi gjorde det var før 2016, da hadde vi sølvmedalje i serien når det var en halvannen serierunde. Så vi klarte det da, og vi setter veldig stor tillit til ikke minst hovedtrener Geir Bakke selvfølgelig, men også hans team med Tom Freddy Evne og mentaltrener, fysisk trener, toppspillerutviklere og så videre rundt det. Så vi har troa på at vi skal klare det nok en gang. Dere hentet blant annet Sigurd Rosted fra 2. divisjonsklubben Kjelsås og utviklet han og solgte han videre til belgisk fotball. Hvem blir neste Sigurd Rosted, tror du? Nå har vi ikke hentet noen fra Kjelsås nå, da, så vi får se. Men vi har jo klokketro på Gaute Vetti som vi hentet fra Nesotra. Ung spiller er nok et lite stykke unna foreløpig, men han har mye av de vanskelige kvalitetene i boende, så er vi nødt til å få han til å bli et ordentlig mannfolk i spillestilen sin. Men en Mikkel Agger som vi hentet fra andre nivå i Danmark, spiss. Kanskje neste mann. Det får vi se på. Så har vi vår egen Tobias Hein, som selvfølgelig er med oppe i den skåla der. Det er en fremragende ballspiller og bør plukke en del målpoeng for oss i kommende sesong. Og gjør han det, så kan være salgbar. Men som jeg sier til ulike folk, vi er nødt til å være bra nok lag. For skal du selge spillere fra norsk fotball, så kan det ikke ligge i bunnen av Eliteserien. Du er nødt til å ligge på øverste halvdel, og da gjerne topp 6 for å få solgt til riktig pris. Dere hadde en Krepin Diata også, som ble solgt videre i fjor. Stig, hvem tror du blir neste Krepin Diata, neste afrikaner i norsk fotball som slår gjennom? Det er vanskelig å svare på, men det er 3 mann som jeg har tru på allerede i år, og det er en som heter Thomas Amang, som allerede har vært der et år eller to vel i Molde, en angriper som jeg har kjempetru på. Jeg har egentlig ikke forstått hvorfor han ikke har levert noe særlig bedre før han kommer til å gjøre det nå. Han har vært mye skadet, men han har en vanvittig fart og en power og speed og en spenn som jeg ikke har sett maken til, så han synes jeg er veldig spennende.
Så har jeg veldig tro på de to sorter som startet enda, som heter Afes Aremu og Isak Tvom. En nigerianer og en ganeser, de har jeg selv sett i Afrika, og de imponerte veldig på landslaget, riktig nok for hjemlige spillere. Men igjen perfekt i kategorien, riktig alder, første skrittet som da veldig mange har gjort via Skandinavia. Og de to tror jeg kommer til å spille fast på et startlag som jeg tror kommer til å levere bedre enn det skusle tipset til Dagblad her. Og Amang tror jeg blir en, jeg håper og tror, for jeg har sett han før og synes han en åpenbaring. Så han, de tre der er de jeg tror kommer til å levere raskest. Rosenborg har hentet en veldig spennende, en som heter Agbo, en nigerianer, en defensiv spiller. Det er mest offensive som har slått til i Norge av de som kommer fra Afrika. Han tror jeg får nok litt lengre vei å gå, men igjen, de to fra start, Afes Aremu og Isak Tvom, og Thomas Amang har jeg tro på de neste. Vålinga har jo skreket etter en målskårer lenge, hentet Peter Godlin, og hva tror du om han? Han er veldig spennende, akkurat i samme kategorien også, som de to fra start, selv om han angriper, 48-90, spennende som et helvete. Fysikk, og igjen mange av de samme kategorier spillere, angriper, fysikk, trenger litt tilnærming, trenger litt tid, har et vanvittig potensiale, synes jeg i hvert fall, så han også er jeg veldig spent på. Det har ikke vært så kanskje fantastisk i oppkjøringen, men spiller seg til kontrakt, det har vært minus 35 nå hele i tre måneder, folk klarer ikke å hoppe, og de klarer ikke å gå, og de har fryset alt av seg. Så han med litt varmere vær og litt mer tilnærming for Norge og klima, treningsforhold, kunnskaps, alt det der sånn, så jeg også tror på at han kan bli en profil i tippeligaen, og kan som de fleste sorter bli solgt. Det er vel ikke veldig mange sorter som ikke har blitt solgt. Det er få som råtner på rot her hjemme. Vi skal runde av straks, men helt til slutt... Vi må få med en Chidi Ejuke, som ja. Jeg er veldig, veldig glad i, og som kan bli hva som helst, mener jeg. Hvis han klarer å begrense seg fra 70 til 3-4 berøringer, så vil det bli bra. Han kom veldig på høsten i fjor, etter at Vålinga har solgt Gia Sahid. Han er litt samme type spiller, så han synes jeg er veldig spennende. Og så håper jeg at det er noen av disse unge norske som vi har ventet på veldig lenge som kan ta steget fram og få en kanonsesong. Og den som for meg står lengst fremme i køen da, som jeg virkelig håper på, er Mats Stengel. Nå, han er en 95 gutt, og nå har vi ventet på Herman i veldig, veldig mange år. Han ser bra ut for Strømsgodset. Så jeg håper og tror at dette her kan bli den virkelig... gjennombrudssesongen for Herman Stengel. Og så håper jeg også at Birgir Meling tar nye store steg på venstrebekken, for at det er en spiller som virkelig Norge og landslaget trenger. Så vi trenger den type spillere. Herman Stengel er en av de beste spillerne jeg har spilt med i hvert fall. Hvorfor tror du han får gjennombrudet sitt i år? Fordi han ser veldig bra ut. Han hadde en god slutt av høsten da han fikk spille igjen i Vålinga i fjor etter mye fram og tilbake, og han har sett bra ut for Strømsgodset. Jeg har snakket med folk der nede som skryter veldig av han, og han begynner å bli en voksen mann, så tida nå er inne for Herman. Litt artig akkurat det greiene der med Herman, for vi hadde jo et møte med han, vi sov jo ikke i timen vi. Vi burde nok ha vært ute 3-4 uker tidligere, men vi hadde en time med han, og etter det så begynte han å presse det bra for Vålinga. En time fortalte vi. Han fortalte hvor han skulle løpe og hvor mye han skulle løpe, og så ble han bra. Så det er jo ordentlig. Så det har han jo fortsatt med i godsen. Så hva sier det om Vålinga? Hvis nei, han trengte en time hos Geir Bakke og Thomas Berntsen før han begynte å gjøre ting. Nei, ikke noe negativt om Vålinga. Du tenker bra om Geir Bakke. Det er det, ja. Det er det du må tenke. Ikke noe kritikk om Vålinga i hele tatt. For dem hadde jo sin logistikk med sine midtbanespillere som var gode mens han var der. Men han ser, Herman er en fin gutt, og han ser bra ut i godset, så det kan nok hende det. Vi får ikke håpe det, men vi får hende det. Ja, jeg håper det virkelig kan det. Og, det kan og jeg har jo veldig tro på Hugo Vettelsen jeg, da, i Stabæk ja, også. Ja, han synes jeg er veldig spennende, og samme type posisjon og midtbanespill, og norsk da, ikke minst. Så han har jeg veldig tro på. Han synes jeg var, kom fra Intet i fjor, spiller på juniorlaget for et år tilbake, og debuterte ganske tidlig og gjorde den, synes jeg, en kjempegod sesong. Og han spiller ikke på et alt for godt lag heller, så han må ta en del ansvar selv, men uredd og har de fleste kvaliteter, så han skal velge en norsk ung som jeg tror leverer bra og kan komme av seg gjøre, det er Hugo Vettelsen. Men da må jeg komme med Hanke Olsen også, i og med at jeg har skrytet mye av Stabæk her i dag. Ja, nei, vi er helt enige. Hanke Olsen, i en nasjon som egentlig er midtstoppernasjon, vi kan begynne nå, og så har vi to timer på oss og ramse opp alle gode midtstoppere som har vært i nasjonen her, og nå har vi
nesten ingen som kommer underifra. Hanke Olsen er en god midtstopper på de, som er, de tingene som er viktige å være god på. Han er rask, han er sterk, han er flink til å forsvare golden sin, han er bra i lufta. Han kommer til å spille i en mye større klubb enn Stabæk. Det kommer han definitivt til å gjøre, så han har vært god allerede i en sesong, vel, i Stabæk. Kommer til å være god i år også, kommer til å spille i utlandet i løpet av kort tid. Det er notert. Da runder vi av herfra. Takk til Morten, takk til Thomas, takk til Stig og takk til Erling. Det blir spennende å se hvordan det går, om vi treffer på tipsene, eller om det er 10 år gamle Christian Kvam som treffer best. Takk og hei. Takk.